Et lite eksempel til på hva vi kan bruke derivasjon til. Et praktisk eksempel, faktisk, som handler om optimalisering. Og det vi skal gjøre, det er å ta utgangspunkt i et ja, vi har et A4-ark, kall det det. For enkelhets skyld så sier vi at det er 20 ganger 30 cm. 20 breit og 30 langt. Vi skal lage av et sånt ark, så skal vi lage en eske, eller en beholder. Og det gjør vi ved å klippe bort fire hjørner, rett og slett. Fire kvadrat, altså et kvadrat i hvert hjørne. Og så bretter vi kantene opp. Skal vi se, sånn som dette her. Og så, hvis dette kunne jo for eksempel vært en stålplate eller ja, papp eller whatever, eller papir for den saks skyld. Og så lager vi en beholder ved å brette opp kantene sånn. Jeg ser, her går det an å teipe igjen hjørnene for eksempel, og hva vet jeg, ha noe oppi der. Og det vi skal se på er liksom den kanten jeg har klippet vekk her, altså størrelsen på den. Hvilken størrelse på den firkanten, altså hvor stor avstand her, er den optimale for å få mest mulig volum i esken? Vi kan tenke at vi tar vekk en større firkant her, og så får vi høyere kanter og mindre bunn, ikke sant? Vi kan ta en mindre firkant her. Da får vi lavere kanter og større bånd. Men hva er det som gir oss mest volum inni boksen her? Det er interessant. Og det skal vi finne ut ved hjelp av derivasjon. Og for å klare det, så må vi sette opp et uttrykk for volumet av esken. Og jeg sa det at avstanden, hvis jeg trekker ei linje på tversen her, så får jeg avstand altså hele bort her, sa jeg var 30 cm. Litt sånn forenkla. Det betyr at avstanden, altså bredden, skal vi si lengdekanten av båndflata her, da. Fordi at volumet, det er jo ikke sant? Det er arealet ganger høyden. Arealet av bånd ganger høyden på kanten, egentlig. Av et sånt volum som dette her. Så det jeg er ute etter nå, det er egentlig å finne arealet av bånd. Og hvis jeg kaller den, nå har jeg tatt vekk et kvadrat i hvert hjørne. Forhåpentligvis sånn omtrent like store, så kaller jeg den kanten her for x. Den er jo like lang begge veier her. Den er x lang, den er ukjent. Og den er lik for alle fire hjørnene her. Like lang. Og da jeg ønsker å holde dem like store, ta vekk like mye ved hvert hjørne. Og så hvilken verdi av x er det som gir oss det største volumet i boksen. Den lengste kanten på bånd, den er altså hele 30, så da må den kanten her sånn være 30 minus 1 x på hver side, altså 2 x. Tilsvarende så har vi hele kortsida her da, på arket. Det er 20 cm. Mens kortsida på bånden av esken, det blir da 20 minus 2 ganger x. Så der har vi størrelsen på bånd. Altså 30, hele den, minus 2 ganger x. Og 20 minus kantene, som er 2 ganger x. Da begynner vi å kunne nærme oss å sette opp en funksjon for volumet. Skal vi se hvordan vi kan gjøre dette her. Bare en liten overskrift først. Derivasjon. Dette her er et optimaliseringseksempel. Vi bruker derivasjon for å optimalisere volumet av esken. Det er ikke helt uvanlig at vi bruker derivasjon for å optimalisere ting. Dette eksempelet det finnes i læreboka Matematikk for fagskolen på side, i mitt eksemplar i hvert fall, 328. Sånn. Ok.
Vi skal finne Skal vi se. Jeg har masse okselapper på bordet mitt. Skal vi se. Langsida av bunnen. Den var vi enige om var 30 cm minus 2 ganger x. Kortsida. Den er da 20 cm minus 2 ganger x. Og høyden på kanten, den må jo bli x. Sant? Høyden her er x. Det er x, det er det vi bretter opp. Ok. Da kan vi sette opp et uttrykk for volumet. Volumet, det er jo da arealet av bånd av esken, og det er langside ganger kortside. Så det er da altså 30 minus 2x ganger, dette må inn i parenteser, skal det bli riktig, 20 minus 2x, sånn. Hele greia skal ganges med høyden, som er x. Og da kan vi begynne å regne sammen dette her sånn. Trekke det sammen, gjøre det forenkla kanskje. Gange sammen parentesene først. Og da tar vi ledd for ledd. 20 ganger 30, det er, jeg holder inn i en parentes foreløpig, 30 ganger 20 er 600. I hvert fall siste jeg sjekket. 30 ganger minus 2x, det blir altså minus, og 30 ganger 2 er 60x. Og så er det på leddet her, så da får vi minus 2x ganger 20, det blir minus 40x. Og så blir det minus 2x ganger minus 2x, det blir pluss 4x i annen. Sånn. Og alt skal ganges med x, sånn. Ok, da kan vi trekke sammen inni her, kanskje. Da får vi, skal vi se, vi får, jeg flytter de høyeste potensene først, så da får vi 4x i annen først. Og så har vi 60 minus 40, det blir minus 100x, og så blir det pluss 600. Og så skal dette her ganges med x. Så da putter jeg parentesen der. Så ganger jeg den x-en. Da får jeg 4x i tredje minus 100x i annen pluss 600x. Det er en tredjegradsfunksjon, faktisk, som beskriver volumet av esken vår. Ikke helt rart at det er en tredjegradsfunksjon. Husker jo at vi måler volym for eksempel i kubikkmeter eller kubikkcentimeter, og kubikk det er opphøyd i tredje. Ok, la oss ta en titt på den funksjonen der i GeoGebra. Det kan være nyttig. Da dokker jeg det vinduet der, og så deler jeg ut et GeoGebra-vindu, som jeg har lagt inn denne funksjonen. Hvor skal vi se? Der, sånn. Og sånn. Nå håper jeg at dette her kommer på filmen. Sånn. Og her ser vi at dette her er funksjonen. Så jeg gjør sånn, så ser vi at funksjonen stemmer i forhold til den som vi satte opp. Litt til kanskje. Tredjegradsfunksjoner ser typisk sånn ut. Når vi plotter dem inn i en sånn xy aksekors. Kommer fra et eller annet sted langt minus uendelig, og så går det opp, og så snur det et eller annet sted, og så faller det litt igjen, og så snur den, og så fortsetter den videre opp mot evigheten. Og disse her punktene her er interessante. Husk at x, nei, y-aksen her, det er volymet, ikke sant? Og x har vi bortover her, det er lengden av dette her småtteri som vi kletter bort på hjørnene, ikke sant? Den kanten der. Den maksimale, når det gjelder å liksom kutte dette her ned til noe som er i nærheten av praktikken her, fordi at bredden av arket her totalt sett var 20 cm. Det betyr at den maksimale x-verdien kan jo ikke være mer enn 20,5, altså 10 cm. Så det som er borti her sånn, altså oppimot 10 cm, x-verdi over 10 cm, kan vi bare glemme, for det er utenfor esken vår, rett og slett. Den kan vi ikke, den sier oss ingenting. Den verdien vi er ute etter, som gir oss størst volum, det er jo det vendepunktet i toppen her. Som
er på toppen av kurva her, sånn, altså den toppen her, sånn. Det vendepunktet der, det kan vi finne, fordi at vi vet at derivasjon, hvis vi tar en funksjon, derivereren, så får vi en ny funksjon. Den nye funksjonen, den forteller oss noe om endringshastigheten på den opprinnelige funksjonen. Og det betyr det at, og endringshastigheten, den er stor der hvor den opprinnelige funksjonen endrer seg mye. Her stiger den veldig fort. Her har den veldig sterk endringshastighet. Men den blir mindre og mindre og mindre. Og akkurat i punktet der sånn, så er den lik null. Altså endringshastigheten er lik null. Det betyr at den deriverte er lik null i det punktet der. Så jeg kan finne det punktet der ved å derivere funksjonen og sette den lik null. Det gir meg, og så regne ut x-verdien da, det gir meg det punktet i toppen der. Ok, la oss prøve det. Da slutter jeg å dele den, og så finner jeg fram videoen igjen. Så skal vi se om vi klarer å få til det. Her har vi rotet på min pult. Ok, det første vi må finne da, det er den deriverte funksjonen. Da må vi finne den deriverte av volumet. Da tar vi, ja, enkelt nok, v-derivert. Så deriverer vi funksjonen vi har her, ledd for ledd. Bruker derivasjonsregelen, deriverer ledd for ledd. 4x i tredje, det blir da 3 ganger 4, som er 12. Så blir det x opphøyde 3 minus 1, som er x i andre. Og så har vi minus, den tar vi med oss, og så er det 100x i andre. Den flytter vi ned, så da blir det 100 ganger 2, det er 200. Og x i første, fordi at der blir det 2 minus 1, og så der blir, faller eksponenten bort. Det støtter et tall der, den blir borte. Den siste, der sitter vi igjen kun med en konstant, for x'en blir borte. Den deriverte av x er lik 1, så da blir det 600. Det er x i nullte, ikke sant? Det er like 1, så da blir det 600 der. Ok, da har vi fått redusert funksjonen vår. Vi har fått finne den deriverte, og det er en annengradsfunksjon. Og en annengradsfunksjon, den er løsbar hvis vi setter den lik 0. Sånn? Den kan vi bruke løse ved hjelp av annengradsformelen. La oss prøve det. Da finner vi to x-verdier, eller vi finner, kanskje? Skal vi se hvem av dem som er interessant. X er lik, og annengradsligningen må vi bruke da, eller annengradsformelen, minus b, og b er konstanten foran førstegradsleddet, som blir minus b, og det blir minus minus 200, så der blir det 200, pluss minus kvadratrota av b i andre, som da blir minus 200 opphøyd i annen, minus 4 ganger a, og a er konstanten foran angrepsleddet, som er 12, ganger c, som er 600, sånn. Dette her skal deles på 2 ganger a, som er 12. Skal vi se hva vi får i den, eller hva blir den der parentesen, nei, i den rottegnet. Det er interessant, skal vi se. Da har vi kvadratrot, og så har vi minus 200 i andre. Skal vi se. Ja. Minus, det blir pluss, men det er noe greit når vi kan taste det inn, så kalkulatoren blir klar til å fikse det. Da minus 200 i andre. Minus 4 ganger 12 ganger 600. Skal vi se hva det blir for. Det blir 40 ganger rota av 7, og hvis vi gjør om det til tall, så får vi 5,83. Tja. 200 pluss minus 105,8 dividert på 2 ganger 12, som er 24. Da kan vi regne ut x-verdiene her. Da får vi en x1, som er 200 pluss 105, skal vi se. Løkstek er kjekt å ha. 200 pluss 5,8 delt på 24.
Det gir oss en x-verdi på 12,74. Den høres ikke særlig realistisk ut, eller 12,7. Vi kan ikke ha x-verdier over 10, ikke sant? For da er ikke arket. Arket er bare 20 breit. Det kan ikke deles på mer enn midten, og det er 10. Så en x-verdi på 12, den kan vi bare rett og slett se bort ifra. Det er bare å håpe at den andre x-verdien vi får fram, gir mer fornuftig svar. X2 er lik, skal vi se, da må vi bare skifte fortegn på den. Skal vi se. På den hallo, hvor ble den? Forsvant hele sulamitten, så det var ikke noe særlig. Da lager vi den på nytt. Da får vi 200 minus 105,8 delt på 24. Det gir oss en x-verdi på 3,9. Den høres bedre ut, altså. 3,9. X-verdi på 3,9. Det betyr det at hvis denne her er 20 ganger 30 cm, og jeg velger en x-verdi her, den jeg har valgt er vel 5 cm, tenker jeg. 6 cm. Altfor stor for å gi maks volum. Velger jeg en på 4 cm, cirka, snaut, så får jeg det største volumet ut av esken min. Skal vi ta en titt på den GeoGebraen igjen. Skal vi se. Sånn. Der. Smukk vekk. Og så deler vi ut GeoGebraen igjen. Ding. Der. Skjer. Sånn. Og hvis vi finner toppen her sånn, så ser vi at vendepunktet, eller toppunktet på den kurva, den ligger altså litt under 4. Og det betyr at vi har regnet riktig. Så en x-verdi på snaue 4 gir oss størst volum i boksen vår.